Vi har fått noen greier i posten i dag. Vi har ikke peiling på det, men i hvert fall det her var veldig fint. Så vi må sjekke ut hva det her er. Det er noen som er veldig glad i teip. Like glad i teip som Pia, egentlig. Teip er fin, Signe. Tja. God morgen, forresten. Har dere sovet godt? Ok. Og hjelp. Ok, masse sukkertøy. Me likey, likey. Enda mer sukkertøy. Fancy. Alle dager er det her. Oh my god. Oh my god. Oh my. What on earth? Altså. Vi er fin nå. Hvem er det her fra? Vi har fått et kort. Care to share? Det står, hei søte Norway Twins, jeg blir så glad å se på videoene deres, da jeg kom over disse da jeg var på ferie i forrige uke, tenkte jeg på dere. Håper dere fortsetter med blogg og YouTube lenge, lenge, lenge. Stor hilsen, trofast fan M. What? Har vi ikke skrevet hvem det er fra? Nei, men tusen, tusen takk M. Åh! Seriously? Hvor søt var ikke den her? Pandalue! Altså, nå kommer jeg til å bli varm og god på øra i hele vinter. Den må du ha med deg til København. Jeg skal ha med deg til København. Kjæresten bare, herregud, sikkert, men jeg bare, den her skal jeg gå med. Er jeg rar som vil ha det adressekortet også? Jeg synes det var så fint, det. Får jeg ut det, jeg tror. Og så masse sånne søte små sukkertøy, da. Ja, jeg føler at jeg skal ta en sånn ruen. Su, sola, kva, sole. Ja. Prosit. Det er bilder av kirsebær på, så det er sikkert kirsebærsmak, da. Sukkertøy til frokost, det går. Men det var veldig fint, i hvert fall veldig fint skrevet. Vi får klippe rundt, da, vet du. Og vi må jo henge den opp på tavla vår. Den skal opp på tavla nå med en gang. Da henger kortet oppe på tavla. Unnskyld meg, ha sukkertøy min. Så tusen, tusen takk, M, uansett hvem du er. Dette var så utrolig snilt, og en så fin og koselig start på dagen. Jeg driver og redigerer. Jeg redigerer nå en video hvor jeg viser dere hva jeg pakket av sminke og sånn når jeg skulle til København. Denne kommer ikke før på mandag. Men tenkte kanskje dere hadde lyst til å se hva jeg tok med, så da filmer jeg den, og skal nå fort med å redigere den før jeg skal på jobb. Da er det på tide å si ha det til Europa. Jeg skal ut i regnet! Ja, det ser jo ut som du har tenkt å ta og gå over en eller annen Nordpol eller noe. Ja, nei, det får være en annen da. Ja. Så, du har det kjempefint i København. Takk. Kos dere masse. Hils Petter. Det skal jeg gjøre. Send bilder. Yes, og så skal jeg skal prøve å være flink på både Instagram og Gobi og sånne ting. Og jeg sier prøve, for det er ikke... Altså, det er tross alt kjærestetur. Jeg har ikke lyst til å sitte på telefonen hele tiden. Men noe blir det. En gang iblant må du, sånn at vi vet hva du holder på med. Ja, det er greit. Vi eller du? Jeg. Ok. Neida, jeg snakker for oss. Jeg snakker for oss alle, ja. Ja, ok. Yes, nei, men kos dere folkens, da er ikke jeg i vloggene frem til søndag, men de overlever dere. Oi, oi, oi. Hva er det for? Da har man tatt den siste masseølen. Åh. Da må vi sende et bilde tilbake. Da må vi ta med mer masseøl neste gang. Vi driver og snapchatter med Thea. Jeg har nettopp filmet videoen til i morgen, som skal handle om this beauty right here. Jeg skal
eller jeg skal, jeg har vist frem alle Disney-filmene mine og snakket litt om dem og sånne ting. Og dere vet jo hvor mye jeg elsker Disney, så det ble jo litt babling da. Men jeg likte den bakgrunnen jeg har sittet i den stolen her og filmet for første gang. Og det var faktisk veldig fin bakgrunn med liksom det teppet. Og jeg kunne kanskje litt gjort litt mer ut av det, men det får bli neste gang for at jeg er litt trøtt. Og så er jeg så sliten etter jobb i dag. Tror dere lei, i dag har jeg jobbet 6 timer med årene i lampeskjermer. Hvem hadde trodd at det gikk an? Ikke jeg i hvert fall. Og det verste er at jeg ikke er ferdig engang. Jeg skal fortsette i morgen. Men det var veldig mye mer jobb enn det jeg trodde. Så ja da, mojo. Egentlig så er det faktisk moro. Men dere vet jo at jeg elsker jobben min, så det spiller liksom ikke rolle hva jeg driver med. Jeg bare synes det er moro, jeg. Men jeg må ta på meg hatten min. I love my new hat. Eller jo, og så digger jeg dette ørefall. Jeg ser ikke ut som, det har akkurat noen som ser ikke ut som jeg har hår, men bortsett fra det. Det var litt for varmt her til å ha på meg, så jeg har på seg den, men jeg bare digger den her. Guro har tatt med seg pingvinlua si til København, noe som jeg synes var så utrolig kult. Men se så utrolig fint, altså det kom i da. Altså, jeg og Guro bare, Altså, vi vil aldri at noen skal føle at de må sende oss noe, men selvfølgelig synes vi det er kjempekoselig når vi får brev fra dere. Hvis ikke, så hadde vi jo ikke lagd den greia i gangen. Nå skal jeg tenke at jeg skulle prøve å komme meg dit uten å måtte skru av kamera, for at lagskapen er lenge leve, sier jeg det. Se her. Her henger jo alle kortene vi har fått av dere. Og jeg blir så glad når jeg ser det. Og det er jo som regel liksom første, altså som regel, det er første tingen jeg ser når jeg kommer inn døra, for nå står jeg ved inngangsdøra, og så henger den rett der. Så det første jeg ser når jeg kommer hjem fra jobb, eller bare kommer inn døra generelt, er liksom breva fra dere. Det er så merkelig å tenke på at jeg og Guro nå er der, at vi faktisk får brev fra dere. Og det er veldig vanskelig for oss å faktisk forklare dere hvor mye det betyr for oss da, for at vi setter faktisk veldig, veldig pris på å få brev fra dere, men bare det å få kommentarer fra dere er utrolig koselig. Så tusen, tusen takk. Endelig kan jeg begynne å lagre den videoen her. Det har tatt meg en halv evighet å redigere den. Videoen er på 1646, og er om Disney-filmene mine. Woohoo! Endelig har jeg fått filmet den her. Den har jeg hatt planer om å filme lenge. Men som dere ser så har det blitt sent, fordi at PC-en skulle henge seg. Eller ikke PC-en, men iMovie hang seg. Så jeg måtte starte hele greia på nytt. Veldig moro. Jeg er kjempetrøtt. Så nå synes jeg lagringen skal gå fort, sånn at jeg kan gå og legge meg. Mens den driver og lager, så skal jeg bare redigere vloggen. Og jeg så nå hvor idiotisk det ser ut, fordi jeg har testet et leppeprodukt. Bare sånn, for å finne ut hva jeg skal ha med til London. Men det ser jo veldig rart ut når jeg ikke er sminket i det hele tatt. Og så har jeg leppeprodukt, og så ser det ut som om jeg klarer å gnide ut hele truten. Men, jeg får channel Miranda Sings, er det det hun heter. Men i hvert fall, vi ses i morgen til en helg full av Pia og lite Guro, men det får vi bare overleve. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi i morgen natta. Mwah!